Sånn, da andre time. Så vi skulle leke litt til, og så skal vi ta et reelt eksempel. To funksjoner som nyttige, det de her highest row og highest column. Siden vi holder på med det samme regnearket som i stad, så antar jeg at vi får de samme tallene. Og så ser vi at det eksempelet fra den læreboka som jeg bruker er litt utdatert. Jeg får den samme beskjeden som i stad. Bruk max row property. Ok, da skal jeg klare den riktige gangen her. Så max row property, og da skjønner jeg at det er max column som gir meg de. Tilsvarende til de funksjonene her. Og med de to tallene her, så kan vi jo lage en forløkke som løper over hele greia. Eller egentlig to forløkker da. Sånn, som først så går vi nedover radene, og så tar vi kolonnene hvis vi vil. Men vi kan også bruke Excel-notasjon, og det synes jeg er litt handy. Ja, er det sånn? A1 til C7, blir det det? Og da står det her at det vi får ut er en generator, squared range, altså det er et område, ikke sant? Det er ikke en rad eller kolonne. Ja, kult. Hvis du skal hente ut bare en kolonne, eller alle sammen da, alle kolonnene, så kan du bruke columns, og så kan du velge deg ut en av de, ved å bare nummerere bortover. Og vi hadde tre kolonner. Ja, for nå har vi bedt om å få de der, for når vi ber de columns her nå, så begynner de vel på null. Ja. Og det samme med rows. Der har vi alle sammen. Vi ser at vi er på sheet 1, A1, B1, C1 og så videre. Og så kommer vi til neste rad, som er utenfor vinduet mitt her borte der, og så videre. Så det er mange måter vi kan navigere i arket på. Vi er jo vant til å lese rader bortover, så jeg vil tro at rows er det vi vil bruke mest for å hente det ut, men alt funker. Og det som er fint er at den referansen der med ark på navnet og cellekoordinat, det er sånn som Excel-folk er vant til. Så det er lett for oss å forholde oss til. Vi kan ta det bitte lille eksempelet som de hadde her. Skal vi se om jeg klarer å kopiere det bare. Så skal vi gå til den der. Må huske å identifisere. 1, 2, sånn. Og da var vi vel ferdig. Ja, vi må ha med en print på slutten der, og den har 1, 2, sånn. Not defined. Nei, det hjelper hvis jeg kanskje tar med den første linja også da, aller aller første linja. Dette er ulempe med å skrive det inn på terminalen. Skal vi ta og kopiere det til den fila vår i stedet for da. Bare for å se at det funker. Skal vi se, vi hadde den. Veldig rart at jeg klarte å kopiere så innmari dårlig. Nå da. Der. Og så kan vi rykke litt inn. Jeg vil bare vise det her fordi at det er en vanlig måte å jobbe med det på, ikke fordi at det nødvendigvis er noe genialt. Sånn. Så du tar altså denne referansen her for å hente ut et område av regnearket, og det gir oss et rektangulært område, men det er delt opp i rader. Så
Så når vi løper over det området, så tar vi rad for rad. Så det derfor de kaller den variableren for row. Men vi kunne jo kalt den hva som helst. For hver eneste rad så har vi en liste av celler. Og da kan vi gå gjennom de og hente ut koordinaten for eksempel, og verdien, bare for å se hva som er der. Og når vi er ferdig med den forløkka der, da hopper vi til neste rad. Og det er bare et eksempel på å navigere gjennom, og det skal da igjen gi oss akkurat det vi hadde i regnearket forhåpentligvis. Jeg ser at vi må ha sheet her, ja. Så sheet caps lock. Har vi holdt på så mye nå at vi husker at det bare er å skrive active? Ja. Da prøver vi å kjøre den greia. Quit. Sånn. Sånn. Der kom det gitt. Vi løper gjennom rad 1 først, så rad 2 og så rad 3. Og det var det vi hadde. Og hvorfor det? Jo, fordi at det var det området vi hadde plukket ut. Vi hadde ikke plukket ut hele regnearket. Vi hadde fra A1 til C3. Hvis vi sier C7, da må vi se på regnearket vårt igjen. Ikke det der regnearket, men kanskje det regnearket der. C7 der nede. Så da bør vi helst få 7 rader. Da går det jo an å sjekke hvis man er nøye på det. Og kanskje hvis vi lagrer. Sånn går det. Ja, da fikk vi den 7. raden med også. Så det er en eller annen måte å navigere på. Ellers kan du gå inn og plukke inn hver enkelt celle hvis du vil det i stedet for. Det går også helt fint. Og det tror jeg holder til å gå på det eksempelet som var, det er to eksempler som er interessante da. Det ene er det her eksempelet, som er fra USA, og som bruker litt rare navn, Census Tract. Hva i granskauen er det? Og hva er POP? POP er litt lettere, for det er kort for population. Så da skjønner vi det at det her er antallet folk, og hva er Census Tract? Det er litt rart. Det er en tilfeldig inndeling av en by eller en kommune brukt for å nettopp registrere data om det området. Man kunne tenke, her i Molde da, så vet du kanskje at det er Bjørset like innenfor her, og så har du Kviltorp og da Nordbyen og så videre. Og det er områder i Molde som man kunne valgt å se på hvis man skulle funnet ut hva folk tror på, eller hvor mange de er, eller gjennomsnittsalder, eller hva som helst. Så en sånn sensustrakt er rett og slett et område. Og det som gjør de dataene her litt vanskelig da, det er at hvis jeg skal vite hvor mange som bor i Sweetwater, så må jeg legge sammen de her. Jeg må også finne alle de som har med Sweetwater, og så må jeg finne alle de her som er på tenten. Og hvis jeg i tillegg skal vite hvor mange områder det er delt i, så må jeg sette meg ned og lese en, ja, lage en VBA-skript, sannsynligvis. Det blir veldig vanskelig å lage det som en bitte liten makro som du lager i en celle. Så det vi har lyst til, det er altså for en stat, så vil vi ha alle countyene, og for hver enkelt county, så vil vi ha total population, og eventuelt hvor mange områder det er delt i. Og så vil vi lagre det for å bruke det senere. Så det blir jo rett og slett bare å løpe gjennom regnearket. Det blir ikke så veldig spennende, men det som er interessant, det er hvordan de bygger opp datastrukturen her. Det var egentlig det jeg var mest opptatt av. Så vi skal se på det eksempelet. Men nå skal vi hoppe rett til den ferdige koden. Vi skal ikke gå via læreboka, som jeg anbefaler at dere gjør da. Da skal vi ha den her read, census. Bla, bla, bla. Jo da, vi kan gå kjapt gjennom det. Der har vi den der county data. Og for å gjøre det tydelig for dere, skal jeg faktisk vise hvordan den ser ut. Sånn vil den at den skal se ut. Det var det jeg prøvde å si med ord. Men altså nøkkelen
er forkortelse for staten. Altså der er en dictionary. Og for hver enkelt stat så har du en ny dictionary for hver enkelt kommune eller county da. Så hvor du ser du har population og hvor mange områder det er delt i. Så Anchorage, som er en mye større by, den har, hvor mye blir det der da? Ja, 300 000 og delt i 55 områder. Mens noen bittesmå byer her, de er delt i 1 og 2 områder. Fordelen med den her etterpå er jo nettopp at når du skal hente ut dataene, så er det så fint som det her. County, og så nøkkelen til kommunen, til staten, nøkkelen til byen, og så population. Så det gjør det veldig lett for oss å jobbe med det etterpå. Så det vi skal bare gjøre nå, det er å hente ut det her fra regnearket. Og da skjønner du at vi har forløket. Og det er da radene våre. Og den rada der, det er da bare et nummer, ikke sant? Indeksen på den. Og vi hopper over rad 1, for det, og da må vi se på regnearket. Jo, rad 1, det er bare headinga, så den inneholder ikke noe data. Og så går vi til highest row pluss 1. Hvis dere kjører denne koden, så får dere da beskjed om at den der skal byttes ut med max row propertyen i stedet for. Og så er magien bare å huske det, at på hver enkelt rad så har du staten, county og population. Stat, county, population på hver enkelt rad bortover. Og da kan du bare begynne å telle da. For det her er jo nøklene dine, ikke sant? Men det jeg likte, og som jeg er opptatt av, det er den biten her, eller egentlig her hvor du bruker set default, som er viktig for. Her får du en diger datastruktur for statene dine. Men hvis du prøver å dytte inn før datastrukturen er fylt inn med navnet på statene, så får du feilmelding. For at nøkkelen finnes ikke. Sånn som jeg, så hva gjør du da? Jo, og det har ikke jeg fortalt til dere før, du bruker den her set default. Så state her nå, det er da den nøkkelen, for eksempel AK. Og så sier du at defaulten for en stat er at den er tom. Og det som er fint er at hvis den finnes fra før, så endrer den ingenting. Og hvis den ikke finnes, så opprettes den. Og da løser du det problemet med at nøkkelen ikke finnes. Bare hoppe tilbake hit altså, for å jobbe med den. For å kunne sette inn data for den staten her, så må du passe på at den finnes først. Så det her har egentlig ikke noe med Excel å gjøre. Det er bare et triks som jeg ikke har sagt til dere, med å bruke set default. Og så vet vi at hver enkelt stat, altså county data state, hva skulle den være? Jo, det skulle være population og antall tracts. Jo, så da setter du den der countyen til å være nettopp en dictionary med tracts og population, men begge to er null som default. Og akkurat det samme. Hvis den eksisterer, så blir det ikke skrevet over. Så det her gjør vi faktisk hver eneste rad nedover i regnearket. Men det er en relativt kjapt operasjon da. Men hvis man skal være veldig puristisk, så burde man egentlig bygge opp den datastrukturen her først, for å unngå å gjøre det her, de to operasjonene, uendelig mange ganger. Mens resten av koden din er jo latterlig enkel. Det er nesten litt kjedelig. Du tar bare den staten og countyen som du har lest inn på linja. Det er jo de to nøklene dine. Så sier du at antall områder, eller tracts, det øker du med 1. Og population, det øker du med den population du har lest inn. Og så er du ferdig. Da har du gruppert alt sammen inn på nytt. Og så får du ut en fil som, ja, vi skal bare, og vi åpner den rett opp vidt. Jeg jukser den gangen her, litt sånn som andre gjør. Der. Da får du ut en fil sånn som det her, hvor det rett og slett er en nøkkel til staten, og så en nøkkel til countyen, og så er informasjonen der. Du får en veldig kompakt representasjon i stedet for regnearket sitt, som var mange duplikate, eller mange linjer for hver enkelt county. Grunnen til at han ikke skriver det tilbake til Excel forresten, det er rett og slett for at han vet at han skal bruke de dataene i Python senere, så han lagrer det som en modul som han kan bruke. Men vi kunne like gjerne ha lagret det som et nytt regneark.
den linjen her nede, hvor han velger å skrive det til i P-format. Det her nede kunne vi like gjerne ha gjort om til en til et regneark. Men det betyr at da måtte vi ha gått gjennom den her county data strukturen vår og bygd opp regnearket på nytt. Eller så kunne vi ha slettet rader. Altså det her en fin utvidelse for dere hvis dere har lyst. Hvordan ta det opprinnelige regnearket og ta vare på den her informasjonen og slette. Nei, det blir for dumt. Det er bedre å bygge det på nytt. Men det er mye man kunne gjort her da. Men målet hans var rett og slett å lage en Python-modul med den informasjonen for å jobbe videre. Men koden er jo latterlig kort da. Jeg tror at å gjøre det her i Excel ikke ser like vakkert ut. Men det blir ikke så mange flere linjer altså. Men den jeg hadde lyst til å vise dere var den som man rydder opp i et regneark, fordi at det er mye artigere. Skal vi se, vi har updating. Så her er et regneark med priser og hvor mye som er solgt av forskjellige frukter. Vi holder oss til frukt og grønnsaker her. Og hva skal du da gjøre hvis det er noen feil priser her nede? Jo, man kan jo sette seg ned manuelt, ikke sant? Ctrl F, søke etter den som var feil. La oss si at det var, ja, gudene vet, vannmelon. Men de linjene her, de gjentar seg, ikke sant? For det er jo, det kan være flere linjer med vannmelon nedover her. For forskjellige tidspunkter eller gudene vet. Så det er en liten jobb da. Og hvis det er mange som er feil, så blir det mye. Alternativet man kunne prøvd å gjøre på, det var å sagt at ok, hvis tallet 0,66 er feil, så kunne du tatt en sånn søk og erstatt og bytte et 0,66 med 1,66. Det funker veldig dårlig hvis det er to produkter som har samme pris. Så det er gode grunner til å automatisere det her da. Så det vi skal gjøre med et sånn nå, det er rett og slett å åpne regnearket, gå igjennom radene våre, sjekke hvilke produkter det er, og hvis det er det produktet vi skal endre, så endrer vi prisen. Og når vi er ferdige, så lagrer vi det. Nok en gang en operasjon som er tungvint manuell, men koden blir veldig kort. Så jeg ja, det var mye kode, gitt. Nesten litt kjedelig å vise frem. Nok en gang bare åpne det regnearket. Vi kan jo åpne det bare for å, så dere har sett det. Det er på, mange linjer er det på. Hvorfor står ikke den informasjonen sånn, må jeg scrolle litt nedover? Det var en del linjer da. Veldig bra, oi. 23.758, så det hadde vært litt jobb å gjøre det manuelt da. Litt rann det. Ja, skal vi rydde litt, og rydde litt. Noen gang så kan vi, hvis vi har lyst, så kan vi hente ut regne det arket vi er ute etter. Eller vi ikke bare har lyst, men vi må. Og for å være sikker den gangen her, så tar vi og bruker navnet på arket. Fordi at vi vet at det er det det heter. Men vi kunne sannsynligvis ha gått helt fint å bruke Active her også. Og så for å være litt generelle på koden vår, så har vi en dictionary som inneholder navnet på produktene vi skal oppdatere, og prisen. Litt sånn som det trikset jeg gjorde når jeg skulle lage oversikt over besteforeldre og foreldre og barn og partnere, at jeg lager en dictionary med de nøklene jeg er ute etter, for da kan jeg bruke de i stedet for å ha en if, else, if, else, if, elif, elif, elif nedover, så bruker vi hele dictionaryen direkte. Så vi kan se et lite triks her nede. Så blir det akkurat samme strukturen. Løp over alle radene. Hopper over den første da. Highest row. Pluss 1 burde sikkert stått der da. Så henter vi ut produktnavnet. Jo, produktnavnet det er det første som kommer. Column 1. Så her bruker vi den fine, i stedet for å hente ut med A og B og sånn, så tar vi bare nummerne. Rad og kolonnenummeret, henter ut verdien. Og så sjekker vi bare, hvis det navnet der er i den dictionaryen, så bruker vi den dictionaryen til å oppdatere. Så vi tar altså og refererer til cella,
som er akkurat der. Og verdien, jo, det er dictionary word, og hente ut produktnavnet. Den verdien som er i produktnavnet. Alternativet her hadde vært, bare for å gjøre det helt tydelig, if produce name er lik garlic, så hadde vi gjort, ja, vi kan ta den der da. Ikke sant? Og så hvis man ikke hadde hatt en dictionary i det hele tatt, så hadde du hatt garlic, det var 3,07. Og så elif, og så skjønner dere tegninger, ikke sant? Men i stedet for så har du da den her flotte prisstrukturen her, som gjør at du slipper alle de if-testene, og du henter ut verdien automatisk. Du slipper den hardkoden der nede. Så den måten å kode på er lur å få inn da. Prøv å se, er det noe gjentagende her som vi kan bruke? Og det var det jo. Og jeg synes jo det her er helt supert. Altså for meg så er det her helt konge. Og ja, jeg skal ikke skryte mer, men det her måten å jobbe med Excel på er utrolig effektivt. Andre eksempler å ta samme type bruk, det er jo når man har litt sånn skittende data i filer, hvor det er noen som har lagt inn data med komma og med punktum, og begge to skal være desimalskille, altså man har norsk formaterte tegn og amerikansk formaterte, da kan du også rydde opp. Eller hvis du har behov for å for gitte verdier endre formatet for cella, så kan du gå gjennom regnearket ditt og si fra at alle de som har den og den verdi, det er faktisk en dato, eller det og det tallet, så er det faktisk en valuta. Og samme type, så alle typer manuelle operasjoner som det er et mønster i, kan du automatisere med OpenPy Excel. Så nå vet jeg at dere kommer jo til å tenke bare på Oblig 6 da. Så essensen her er vel at jeg må lage et eksempel med det her også da, som blir Oblig 7 eller noe sånt, for at dere skal jobbe med det. Men ja, jeg skal bare si, bruk læreboka, eller den her andre læreboka, og gå gjennom de her tre eksemplene. Det er masse anspennende her, og jeg vet ikke som sagt om jeg kommer til å bruke flere herfra, eller om jeg skal være kreativ. Men akkurat nå, så er vi ferdige. Det er bedre at dere prøver selv, enn at dere sitter og ser på meg gjøre det. Eksemplene her er godt dokumentert. Ja, takk for i dag.